Kan jeg ha over de 5 minutter? Ja. Har du haft 2 hopp du nå, eller? Ja. Har du fått Ja, det er ikke sant. Hæ? Det var langt i det. Det var på skia. Det var vant oppå nå, bare. Det var vant oppå nå. Det er ca. 40. Bare 40. Ja. Det er mer. Ja, dere heldige, altså. Jeg har lyst til å prøve den her siden.